Og folkens, jeg heter Jon, eller Blaster 5. Og da er det tips tirsdag igjen. I dag så skal vi ta en liten titt på Mr. Engan, som spiller Domination på Mission. Han spiller med Silence ACR og Hardline og hele sørderiet med Specialist Strike Package. Så det er ikke noe tvil om hva han prøver å få til. Han går for en Moab, og får jo finne ut om han gjør det. Høyst sannsynlig så gjør han vel kanskje det. Når du spiller Domination på Mission, så er det vel egentlig Spawn Trap på A som er greia. Laget hans pusher tidlig opp og får C og B, og en gang pusher helt ut til venstre, hvor man har veldig god oversikt over finnen når den kommer ut av spawnen. Jeg liker ikke helt det han gjør der, at han ikke skyter ferdig på han. I M3 så kan man være ganske sikker på at det er noe last stand eller second chance, eller hva det heter for alt sammen, så det er greit å ta seg litt ekstra god tid. Nå er han inne på og vet allerede og ser med en gang UAV-en kommer opp at sponsen har flippet og velger å hoppe på med teammaten sin, og det er like greit det. Får med seg litt ekstra poeng og tidligere komme opp mot specialist, så det er bare en fordel. Ser hele veien at Engan har kontroll på sponsene, og når det kommer til Domination, selv i MV3 hvor det ikke alltid det fungerer, så er det veldig greit å ha kontroll på sponsene, og det kan man lære mye av ved å se på Mr. Engan. Han passer til og med på teammaten sin der, som ikke helt følger med, og han pusher ikke nok litt langt inn, men nå vet jeg at Engan har en litt aggressiv spillestil, så hvis man kan lære denne videoen her, så er det vel litt hvordan man skal spille aggressivt. Ser også at han sjekker opp mot en annen spawn før han går ned og capper av igjen med en teammate. Ikke at jeg helt skjønner hvorfor han ikke hopper på av, det gjør han der. Hva for noen flere tips man skal gi om dette her? Det er egentlig bare, det her er en veldig god demonstrasjon på å følge med. Engan er veldig oppmerksom. Jeg har spilt en del med Engan, både GB, en eller to andre kompetitive turneringer, og mye publik. Og Engan er en av de type spillerne som vet når han skal rushe, og vet når han skal campe eller ta det rolig. Som man ser nå, så har han en litt rolig periode, midtveis i Moab-striken eller sånn, og tar litt stille og rolig, prøver å finne ut hvor finnen er en, før han liksom løper ut. Fordelen med det er at jeg tar meg selv i det hele tiden, og bare løper og går, og yes, her kommer jeg, og jeg skal drepe alle. Og det er ikke alltid det fungerer like bra, for det er alltid en eller annen som camper, eller som er på et sted han ikke burde være, eller et eller annet. I stedet nå, så tar Engan det stille og rolig, bruker cover. Der endelig så kommer det opp en UAV, og umiddelbart så vet han hvor fienden er en, og gjør noe med det. Rusher rett på A, får de killsene han fortjener. Selv om fienden tar av, så er ikke noe problem. Han trekker inn mot B igjen, fordi han ser at han har cirka like mange teammates på hver side av mappet, derfor er det usikkert hvor fienden kommer til å spåne. Når medspilleren hans tar C, så vet han at de kommer til å spåne A, og plasserer seg på en liten head glitch på B. Jeg synes han var litt tidlig ute med å ta den headglitchen, av den grunnen at han var litt åpen mot det området han er i nå, men det skal vise seg å gå bra. Noen ganger så må man ta litt grann i sjanser, men for en gang, ser der også, trekker han opp mot røret inntil han vet at det ikke er noen som kommer til å spåne oppå de på A. Det er også veldig morsomt å se at en gang, selv om han prøver å gå for en Moab, så ser ikke det ut som han har tenkt til å campe ræva av seg resten av runden av den grunn. Han holder trykket på flaggene, han spiller med teammates, han er veldig bevisst på hvor teammatesene sine er til enhver tid. Du ser han stopper opp med jevne mellomrom. Selv der hvor han løp ut og tok han, så han at det var tre teammates som løp mot han siste på det andre laget. Nå tror jeg faktisk bare det er to eller tre igjen på det andre laget, i alle fall en liten periode, der ned mot slutten også. Men allikevel så er det med å følge med og vite hvor fienden spawner en. I alle fall på sånne små maps som Mission, så er det utrolig viktig. Her er det kort mellom A og C, og det er muligheten for å løpe frem og tilbake. Han er litt ivrig ut på her, hadde han på A vært litt våken, så hadde han nok blitt plukket der, men så det er en liten feil, han kunne ventet litt, men sånn blir det. Jeg vet hvordan Engan er, han er mildt sagt aggressiv når han først setter i gang og får snusen av en god runde, men det vil ikke si at han spiller noe dårlig av den grunn. Jeg liker at han ikke hopper ned der, at han holder seg litt på avstand. Du vet aldri, Dead Man's Hand kan ødelegges så mangt. Nå er jo Specialist i mål, og når man har Specialist så er det jo så å si Super Soldier. Å gi Engan noe sånt som Specialist er galskap. Burde nerfe Engan på sånne ting som dette er. Neida. han er i alle fall en utrolig god spiller, public spiller, og har vært god i de kompetitive rundene vi har spilt også.
Litt tidlig ute med å skyte på han der. Ville jeg ha dritt meg ut x antall ganger på sånn hvor jeg bruker litt tid på å spotte igjen, og for så å begynne å skyte, og så dreper han meg i stedet for. En gang får moben sin han, og klemmer av den. Det skjer noe litt rart senere i den runden her, som ikke jeg helt skjønner, men om det er en glitch eller hva det er for noe, det vet ikke jeg, men dere får nå se, får nå i alle fall se hva som skjer. Jeg skulle egentlig vise en... en dobbelt Moab av Aengan på et annet map, men på grunn av out of memory glitchen eller feilen i MB3 så fikk jeg ikke gjort det, så det var litt synd, men sånn er noe det en gang. Selv om Aengan har fått en Moab, så ser ikke det ut som han har tenkt å slappe av den grunn. Det skal riktig nok sies at motstanden i denne runden har ikke vært på MLG-nivå, for å si det sånn, men det er egentlig uvesentlig. Poenget er at Engan gjør det veldig riktig allikevel, og han hadde nok ikke gjort det så veldig mye annerledes hvis motstanden hadde vært veldig sterk. Det han høyst sannsynlig hadde gjort, at han hadde tatt det litt roligere, men allikevel fått det han skulle. Se selv der, når han tar av, så sjekker han inn i spånet, og jagger så var det en der, og så får han en Moab til! Det er mulig jeg er helt tett her, men jeg skjønner ikke hva som skjedde der, men det blir i alle fall to Moaber. Her ser han også at det er en som tar B for det blinker. Han bommer riktig nok, blir lurt av han som ligger på bakken, men sånn er det en gang, det får man ikke gjort noe med. Men man kan lære mye av dette her. Så jeg håper det kom et godt tips eller to. Nå skal jeg hoppe tilbake og scrimme litt mer i rookie-turneringen, som for så vidt går... ja, det gikk ikke så bra i dag, men det gikk bra i går. Men man lærer mye, og det er utrolig morsomt. Det er masse spennende mennesker som er med. Det virker som folk lærer masse. Det kommer høyest sannsynlig til å bli streamet nesten hver dag, i alle fall denne uka her, tror jeg, kamper. Jeg skal legge en link i description for de som ønsker å gå og se på det. Hvis dere ønsker å ta en del i det kompetitive Norge, eller generelt Call of Duty i Norge, så kan dere gå inn på codnorge.no. Jeg skal også linke det i description. Utenom det så håper jeg alle får en fin uke, og så skal jeg prøve å få postet litt kompetitive runder også, noen screams og kanskje en runde fra rookie-turneringen. Så jeg får ha en riktig god kveld, og så snakkes vi senere i uka. Ha det bra!